Fotballsnackis presenteres av Toyota Sør-Vest AS. Fotballsnackis med Æresporten. Velkommen igjen til en ny fotballsnackis før siste serierunde, og ifølge Football Manager så sitter jeg sammen her med den beste crosserfoten i Norge. Ja, ja. Følge jeg spiller så sier jeg meg det. Så. Og det er jo noe i det, du har jo en fin fot. Jo, altså, som jeg sa tidligere, det er jo på en måte en av mine styrker, men samtidig så er det 16 av 20. Hvis vi legger det i norsk målestokk så kan jo stemme, men på verdensbasis så tror jeg at det er likt under 16 kanskje. Ja. Ja. Du var på banen, Erik Tønne, når dette dramaet skjedde. Du kom faktisk inn 10 minutter før slutt i Kristiansand. Er det mulig å gjenskape det med ord, det dere opplevde der nede? Nei, det er litt som en Tom sa til oss da. Det er litt sånn historisk egentlig. Du husker hele livet, og det går egentlig ikke an å beskrive med ord hva som skjedde, for det virket som alt var en stor suppe med masse negative ting som kom rett imot oss der. Og når jeg kom inn på 3-1 der, og var rimelig sikker på at det her skulle vi dra i land, for vi hadde ganske gode. Det var jo taktiske bytter, ikke sant? Da ville dere gjøre et grep for å sikre den 3-1-seieren. Ja, så kom vi inn på en måte for å demme opp litt på dødball, sånne ting imot, og så slipper vi inn faktisk den første dødballen etter at en Tom kom, i hvert fall i år, da. På overtid i tillegg, så er det litt sånn. Nei, alt som gikk galt akkurat der, og det er litt sånn, man blir litt tom for ord når det sitter. Sitter i garderoben og bare ser i bakken, er det som egentlig må bare summe seg og hente seg inn? Ja, det er litt sånn, du tenker egentlig bare hva som skjedde nå. Du er helt, ja, du er tapp for ord, og du sitter egentlig og ser på lagkameratene dine, og de vet ikke noe bedre selv, så det er litt sånn. Nei, det er ubeskrivelig egentlig, og selv om det verste har gått over nå, så sitter jeg fortsatt godt i, og den kampen jeg vil huske for resten av livet. Jeg var jo der nede og kikket på, det var uvirkelig selv for oss som satt og så på, og Tom Nordli, han virker jo fremdeles litt betuttet når han snakker om de fatale minuttene i Kristiansand. Det er utur, men det er også lite smartness, altså. Vi kunne ha tatt avspark og spilt ballen ned til innkast ned ved cornerflagget. Og vi gjorde dem til 5 bak, som er helt riktig. Så vi slipper inn 3 mål, som er personlig feil, og det er vanskelig å gardere seg imot. Ellers gjør vi en perfekt bortekamp. Så det er surt å sitte og angre på det nå. Men som du ser på treninga, så er det bra kvalitet og ålreit humør, tross alt. Beskriv følelsene dine de siste minuttene i Kristiansand. Jeg var rolig, og det. Men når målet kom, så ble det helt tomt, så det var ikke noen følelser egentlig. Det var hverken forbanna eller lei meg, det ble bare helt sånn uvirkelig. Hvordan er stemningen i gruppa nå etter den matchen når nedrykket er klart? Selvsagt er det ikke på topp, men jeg synes spillere skal ha ros og støtteapparat også, for at du ser på trening i dag at det er både humør og trøkk, så. Vi får ikke gjort noe med det, så det eneste valget er å se fremover. Så det skal prøve å avslutte sesongen med en seier mot Ålesund, og vi har lyst til å avslutte på en bra måte. Nå hadde vi for første gang i år skårt 3 mål i en kamp, og til og med på bortebane, så greier roter vårt. Så det. Jeg blir fysisk uvel bare å tenke på det, så jeg ønsker helst ikke å snakke om det. Ja, det er ikke det mest energiske Tom Nordli vi har sett, men påpeker jo her nå at det er viktig å se fremover for at dere skal avslutte med stil. Er det mulig? Ja, jeg vil si det. Vi skal gi det vi kan, i hvert fall for fansen og alle som tok turen nedover og som har støttet oss gjennom sesongen. Og, nå har det jo vært ganske glissen på tribunene i siste, og det er jo forståelig, vi har jo ikke levert på banen, og samtidig så må vi tenke på det at vi vil avslutte sportslig sett på en opptur, og selvfølgelig vil vi ta 3 poeng på søndag og avslutte på en verdig måte i tippeligaen. Litt små problemer med skader. Du er en av de. Kan du ta oss gjennom litt av det som er utfordringen? Ja, for min del altså, så er det jo en smellen som sitter igjen fra Sogndal-kampen som jeg har slettet med nå i 2 uker, drøye 2,5. Og
egentlig vært litt sånn på halvt hele tiden. Mot Rosenborg så ble jeg akkurat klar, trent ingenting før kampen og trent dagen før litt rann. Mens nå i helga så er jeg fortsatt slettet med det og forplantet seg oppover foten. Så det er noe jeg sliter med, det er en betennelse, tror jeg, noe sena og sånne ting. Så om jeg blir klar til helga, det gjenstår å skje, men jeg er enig med å trene litt og håper å trene for fullt før helga. Så Anil Raskai fikk seg en smell også på trening. Tror du han blir klar? Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke satt meg inn. Jeg har ikke spurt noe, men jeg tror Anil blir klar. Men sånn som Henrik og Hannes også var litt tinkende etter kampen og fiksa noen smeller der. Så nei, vi håper å stable all min mann på beina, men det ser litt tynnere ut. De som også ønsker seg en seier i siste kamp er selvfølgelig Viking. Kjell Jone Vrette fikk seg en seier nå etter mange, mange kamper på rad uten, og har selvfølgelig lyst til å vinne siste kamp. En match igjen av sesongen Bodø-Glimt. Kort om den matchen. Ja, det här Bodø-Glimt, det är ett alltid tufft lag att möta. De är flinka och framförallt har de varit flinka på Aspmyra och här. De passade oss i alla fall väldigt dåligt här i våras. Då. Så det är lite revansch där uppe, men det ska bli göj. Tack vare vinsten senast så följer vi ändå liksom att vi borde kunna släppa ner skulderna lite och åka upp där och göra en bra match. Då. Och sen får vi se, 3 poäng i Bodø så blir det ju ett skapligt slutresultat i alla fall. Viking, dere følger jo selvfølgelig med, selv om folk vil ha dere til å være erkefiende og rivaler, så hvordan har det påvirket Sandnes den dårlige perioden til Viking? Får dere det med dere? Ja, selvfølgelig. Vi ser jo på tabellen. Vi har jo hengt opp en sånn formtabell selv, og der er vi jo over Viking, så det er jo klart at vi får med oss hva de gjør, og det er jo litt synd at en så stor klubb som Viking ikke klarer å gjøre det bedre enn de har gjort det etter sommeren. Og noe av skylda tror jeg ligger på at han Kåre dro i sommer, for jeg tror han var veldig delaktig, i hvert fall på spillefeltet og på treningsfeltet, men av det jeg vet. Så selvfølgelig, det er jo litt sånn, du sitter ikke og godt der, men det er jo litt deilig, ekstra deilig at Viking ikke gjør det godt, men samtidig så har jo vi hatt fokus på oss selv og hatt nok med oss selv, så egentlig så har ikke jeg bytt meg så mye merke i hvordan de har gjort det egentlig, men jeg har fått med meg resultatene. Nå er det kanskje tiden inne for etter hvert å ha et mer individuelt fokus. Spillere kommer, spillere drar, det skal settes nye spillerstaller og så videre. Hvordan ser det ut i Sandnes? Hvor mange spillere er det der som, nå er ikke du sportslig administrativ leder, men der skal vel være en del utskiftning? Ja, så vidt jeg fikk høre så er det kanskje 13-14 spillere på kontrakt neste år. Kommer ikke langt med det? Nei, du må jo fort ha en 19-20 spillere, i hvert fall minst. Det er jo, det sier seg selv, men det er klart, fotball det er mye utskiftninger, men det sliter jo på en klubb og et lag å ha kanskje en 10-11-12 utskiftninger hvert år, og du klarer liksom ikke å bygge den stabiliteten som man kanskje ønsker for å, i hvert fall i tippeligaen, så er det jo avhengig av å ha stabilitet. Så det er klart at men for vår del nå som tar stegen ned, så er det klart at det er enkelte spillere som har egne ambisjoner, som er på lån, som ikke har noe valg egentlig, som går ut av kontrakt, ikke får ny kontrakt. Så det er litt sånn, man får egentlig bare telle opp i januar, og så skal jo selvfølgelig ikke jeg legge meg bort i innhenting av spillere og sånne ting, men det er klart at man må jo ha erstattere for dem som drar. Og så det er viktig for trener som eventuelt skal komme til nye klubb, hvilket spillermateriell har han? Ja. Kan det tiltrekke seg nye spillere eventuelt? Jeg tror at, som du sier, jeg tror jeg har en sammenheng med både spillere og trener. At treneren får vite at han har nok ressurser og man har det materielle, eller i hvert fall de trådene man trenger å trekke i for å få tak i de riktige folkene, at det er nok penger for eksempel og sånne ting. Men jeg tror at vi da, som klubb i Sandnes, så må vi på en måte bare telle opp i januar, få inn det vi trenger, og så tror jeg at vi har kvalitet nok i stammen av laget til å greie å kjempe i toppen av første divisjon, og selvfølgelig så er målet for klubben, målsetningen er jo å rykke rett opp igjen, så det må jo vi spillere innfri.
Viking, de holdt seg i divisjonen, og Kjell Jonevrett, han skal også ut på spillerjakt. Det vil si, det legger han i hendene til andre. Mange begynte å se mot neste sesong. Spillere på vei ut, Bertelsen, Skogseid har vi fått vite at forsvinner. Hva tenker du om stallen for 2015? Altså, den har jo vært tunn i år, antalsmessig, så at Men det är inte så mycket jag kan göra åt det där, utan det blir ju folk som sitter högre upp än mig. Jag är liksom ansatt här för att ta hand om de som är här. Men jag hoppas ju, och i alla fall om man vill blanda sig liksom i toppstriden lite mer på allvar, så tror jag ju att vi behöver ha lite mer bredd då. Men vi får väl se lite grann vad som sker under vintern här. Hur många må du ha in för att kunde kämpa i toppen med Viking? Nej, så kan man inte säga, eller det vet man ju inte ändå då. Men vi har varit, om det nu är par tre som försvinner, så måste det i alla fall vara par tre. Alltså, det bör i alla fall vara fler, det får inte vara färre. Men herregud, som jag sa inledningsvis, jag liksom jobbar ju på med det vi har, så att det är inte så att jag ligger inte och grinar då. Inget tvivel om att man går in i en spännande fase. För dere så blir det ett nytt möte med första division tidigare Dekoligan. For en divisjon det er, altså, det er utrolig vanskelig å rykke opp, og så hvis du ikke er i det øvre halvdelen, så er du piket nære og står i fare for å rykke ned gjennom en hel sesong. Ja, det spriker mellom kvalik der og nedrykk, det er veldig lite. Nei, jeg har jo spilt der selv i fjor og merket godt at det er tøft, spesielt hvis du er litt favoritt og litt sånne ting, så handler det om å slå spesielt noe som vi kommer ned fra tippeligaen. Vi har kanskje mest ressurser og sånne ting, så handler det om å slå oss, og vi kommer til å få knalltøft i Adecco-ligaen neste år. Jeg tror det handler om egentlig å bare komme inn på en sånn som Sandnes for eksempel gjorde det året de rykket opp til tippeligaen, og komme inn i en steam der du får en 12-13 seire på rad, liksom holde inn flyten gående, samme som Bodø/Glimt gjorde i fjor, litt Sandefjord i år, har klart å holde motstanderne på avstand og kontinuerlig tatt tre poenger, så jeg tror det handler om å få en god start da, og holde inn stimen gjennom hele sesongen uten å gå på noen smille. Ja, for det er rett og slett veldig små marginer. Du ser jo det på lag som en skulle tro kanskje ville ha store oppsjanser, hamne midt på og komme alle i gang. Ja, det er jo litt sånn som Ranheim da, i år. Har jo alltid ligget i toppen, ligger der alltid på vårsesongen. Kjenner jo en del spillere der og snakker en del med dem, og de har på en måte fått det litt sånn at det har blitt en vane at de ligger i toppen før sommeren, og så har de på en eller annen måte dottet litt ned da, etter sommeren. Nei, det er beintøft. Det er lite som skiller andreplassen, det er sjetteplassen i hvert fall, og hvem som helst kan rykke opp av en topp 6 egentlig. Jeg håper at Tom Rune Espedal gjør en god jobb, slik at dere har en slagkraft i stallen når den tid kommer. Før det så skal dere spille et siste tippeliga oppgjør, og det skal skje på hjemmebane mot Ålesund. Et lag i form det også? Ja, absolutt. De har jo på dem. Nå har jeg ikke følt meg så mye på akkurat det, men jeg tror de har tatt i hvert fall 3-4 seire på de siste 5-6 kampene. De har absolutt kommet litt tilbake der de var i fjor vår, og kanskje funnet ut litt mer av identitet og spillestil der også. Det har vært litt sånn mye skader og sånne ting der, så det er absolutt en tøff utfordring for oss, men samtidig så har vi vært hvertfall mye bedre på hjemmebane enn vi har vært på bortebane i år, og vi har trua på at vi skal hamle opp med Ålesund og ta 3 poeng på søndag. Tipper du et resultat her? Liker aldri å tippe sånn, men det er vanskelig, men jeg tipper hvertfall at vi kommer til å score 2 mål, og så skal jeg sørge for, hvertfall hvis jeg spiller, eller vi skal sørge for å holde 0. 2-0 der, altså. Ikke noe jeg tipper at Leke James har skåret mye mål i det siste. Ålesund har generelt skåret mye mål. Jeg tror ikke de kommer her uten å skåre mål. Jeg tror den kampen der ender 2-2. Nå er jo jeg kjent for å treffe veldig, veldig ofte. Så må vi se om det holder seg sesongen ut og det. Jeg tror Viking skal få det litt tøffere i Bodø, for der er det ikke enkelt å spille. Nei, det er en vanskelig plass å komme til. Kalt og blås. Det er litt sånn, det eneste positive tingen er jo at det er kort avstand fra flyplassen til stadion. Men kom seg fort hjem, ja. Men nei, det er absolutt en vanskelig, tøff stadion. Hardt underlag, uvant for Viking som spiller på gress.
Nå vet ikke jeg hvordan de har gjort det på kunstgress tidligere, men jeg kan se for meg at de er hakket bedre på gress på hjemmebane i hvert fall. Har de sjanse på poeng her, tror du? Ja, det tror jeg, men avsluttende kamp vi både her, etter at Bodø Glimt vinner 2-1. Ja, det er ikke noe dårlig tips. Bodø i der oppe. Viken tapte jo for øvrig også mot Bodø Glimt her hjemme. De har kanskje en liten mulighet for å revansjere seg. Jeg tror ikke Viken heller klarer mer enn uavgjort i den kampen der. Jeg sier 2-2 der også. Vi er ganske nære hverandre. Men så vi jo på forrige søndag at alt kan jo skje altså, i fotball. Ja, altså den siste serierundene her, det er på en måte derfor man elsker fotball, både i medgang og motgang. Det kan slå hardt tilbake på det, men samtidig så kan det være så befriende å være med på en oppturen som for eksempel som vi hadde i fjor, klarte å redde plassen på underlig vis i siste serierunde i fjor, og så er vi helt andre enden av den skalaen nå i år. Så, nei, sånn er fotballen, og avsluttende serierunde er alltid like artig. Da sier vi takk for oss til det som blir årets siste fotballsnakkes tippelige sammenheng i alle fall. Jeg skal ikke garantere at vi ikke kommer tilbake igjen på et annet vis, men takk for nå.